Hallo? Hallo, det er meg. Det er Roy. Hallo. Du. Stakk hjem Bruno med en gang. Nå blir det bråk. Gjett hvem jeg har ombord. Å, oh, Gud. Roy ringte. Ja. Han har... Han har... Ombord. Hvem han har ombord? Han Leif Grøndal. Han Leif Grøndal? Sa. Grøndal. Roy! Roy! Hvor er han? Skolen. På skolen? Brødder, er ikke det her det? Ja. Ja, selvfølgelig. Men tre elever blir for lite. Er det ingenting vi kan gjøre? Ingenting. Nei, Brynjar! Leif. Ja, her går ryktet fort som vanlig. Men nå er det ikke før til høsten vi skal... Det skal skje. Ja. Hva er det ikke som skal skje før til høsten? Vi har gjennomgått budsjettet i kommunen og på grunn av stadig forverret økonomi... Skal stenge skolen! Ja, vi tenkte det var best så. Dere... tenkte at det var best sånn. Ja. Ja. Du vet jo meget godt at stenger dere i skolen, så dør hele den øya. Kjære deg, den er jo i ferd med å dø uansett. Ja, du tenker det. Dere vet at elevtallet er for lite. Det må være minimum fem elever. Fem elever? Fem elever. Ja, det ga vi klar og tydelig beskjed om i fjor høst. Kan vi faen ikke bare trylle frem elever, he? Nei, men vi kan jo ikke bare trylle frem penger. Du liker det nå. Men denne kampen skal du ikke vinne. Denne øya skal ikke legge seg ned og dø. Hva er det du holder på med? Ingenting. Altså, vi trenger mer kamskjør og piggvar. Ah! Du kan ikke jobbe med det nå. Ja, det er tre banketter i morgen. Jeg kan ta det, jeg. Jeg kan ta den for deg i morgen. Er du gal? Nei. Ja, det går ikke. Hvorfor ikke? Det er 130 gjester, femretters. Han kommer til å klikke. Ja, men han får jo ikke vite det. Han er jo ikke her i morgen, han. Anette, jeg klarer det. Og så med en gang hun kommer inn døra, så begynner hun å synge med en gang, ok? Du vet hva, det der, det er den fineste kaka jeg har sett, Iris. Ja, hvor er det der marsipanen, hjerte? Den er svarte! Hva faen skal du med en halv sykkel, da? Jævla dophuer, ass. Det er tredje gangen på rad. På rad? Ja, noen har bøffet sykkelen min. Uff, da.
Sover de, eller? Nei. Hurra for deg som fyller ditt år, deg vil vi gratulere. Alle vi ringer omkring deg, vi står og ser når du vil marsjere. Boken ikke deg, og sånn god omkring. Danser for deg, og håper du spring. Ønsker deg et av gode ting, og si meg så vil du gjøre. Gratulere! Dere er jo helt gærne, du har jo ikke råd til det der, Kim. Jo da, altså jeg hadde tenkt å kjøpe meg en ny allikevel, jeg. Så tenkte jeg at den kunne stå her da, siden jeg er såpass mye her og passer kidsa og sånne ting, så... Ja, så tenkte jeg kanskje vi kunne spleise på den, for da får alle en ny TV. Ja, ja, ok da. Yeah. Men vet dere hva, eller? Jeg skal være sorsjef i morgen. Hæ? Ja, jeg skal ha ansvaret for 3 banketter jeg skal ta over for Anette. Just, det er jo nesten sjef. Det er jo masse ansvar og greier. Ja, det er den sjansen jeg har drømt om. Det er jo kjempebra. Men i morgen kan jeg ikke passe dem, altså. Det er den der riggejobben, vet du, som jeg fortalte deg om. Ja, men kan ikke du... Nei, det går ikke, Marit. Det er hele huslaget mitt på én kveld. Nei, ikke se på meg. Jeg har en avtale. Nei, men jeg kan være alene hjemme. Jo, det går helt fint. Jeg har ny TV og greier. Og... Vet du hva? Da ringer jeg faren deres. Jeg tror han finner veien i det hele tatt, da. Du, jeg tror nok kanskje at han skal klare det, ja. Seriøst? Ja. Hallo, kom igjen da. Endelig så skjer det jo noe bra her, da. Det kan jo være starten på noe nytt, ikke sant? Ja. Gratulerer da, sursjef. Jeg trenger ny ventolin. Kjøper ny til deg i morgen. Nå har jeg tenkt at vi kan gjøre. Det er en sorgens dag, det her. Gamle Edith er gått bort, og vi har i dag fulgt henne til hennes siste hvilested. Det er jo mye som jeg kunne sagt om gamle Edith, men... først og fremst vil jeg minnes henne for at hun var utrolig snill. Men det er en annen ting, en viktig ting som vi er nødt til å snakke om alle sammen, når vi nå er samlet her. Som noen av dere vet, så har vi hatt besøk av han Leif Grøndal fra kommunen. Og det som er sikkert som banken er at når Leif Grøndal avlegger visitt, så er det ikke for å spre latter og glede her på Ylvingen. Skal de ta posten nå? Nei, telegrafen. Hun tok posten for 10 år siden, mor. Åh. De skal stenge skolen. Ja. De har allerede besluttet det. Skolen. Blir stengt. Men det finnes håp. For skolen kommer fortsatt til å bestå hvis vi har 5 elever. Så hvis vi klarer å skaffe 2 stykker, 2 unger i skolepliktig alder, så har vi det som vi trenger for at skolen ikke skal bli stengt. Hadde vi hatt 2 år, så hadde det kanskje vært et håp. Ja, ja, det kan du kanskje si. Men jeg har tenkt nøye gjennom denne saken, og jeg har kommet opp med en plan. Vi setter inn en annonse i VG, hvor vi tilbyr jobb og husrom til en familie med minst 2 barn. Og hvem tror du er desperate nok til å flytte hit? Hvem vil ikke bo her? Ja, men tenk dere om. Her har vi jo alt vi trenger. Ja, det mangler jo bensinstasjon. Det mangler hotell, restaurant,
Kjos! Hey, Roy, Roy, Roy. Jeg tror faktisk det er mange som kunne tenke seg å flytte til et sted som dette fra byen. Her har vi jo alt. Frisk luft, hav, stillhet, gode naboer, en interessant jobb. Interessant jobb. Og det er... Ja, har du tenkt på det? Ja, selvfølgelig. Hva er det vi trenger her på øya? Bensinstasjon! Roy, kutt ut! Hør etter nå. Roy, hva er det turisterne trenger for å komme hit? Turister? Hva slags turister? Nettopp. Der sa du det. Det er bra, Roy. Hva slags turister? For å fortelle det der med turisterne, så trenger vi å blåse liv i Fiskarheimen. Blåse liv i... Fiskarheimen, du hørte hva jeg sa. Jeg har i hvert fall bestemt meg for å selge hele bygningen. Så det er det du handler om? Du vil selge fiskebruket og trenger en kjøper? Nei. Jeg skal redde dette samfunnet fra å dø ut. Hvis det er noen andre som har noe bedre forslag til hvordan vi kan berge skolen, så er det bare å si ifra. Hva er det hun sier? Hun har sånn en ond dialekt. Husk far. Og prøv å spørre om det er noen andre som har noen forslag. Hva vil dere si, folkens? Hæ? Du, skal du ha med deg hele trommesettet ditt, Robin? Jeg har fått av pappa. Jeg må jo spille for ham. Ja, ok. Se der, ja. Nå blir det fin, vet du. Sikkert på vei. Du kan gå og ta deg jakken, Robin, så du ikke blir så varm. Jeg er ikke varm. Ta deg jakka din, du. Han kommer ikke, skjønner du ikke det? Vent litt til, da. Så det tilfører deg. Du, Iris! Hallo, ja. Hei. Hei, det er meg. Du, nå skal du høre her at han kom ikke. Nei, så han kom ikke, nei. Nei, men... Nei, det går ikke, for jeg, altså, jeg er på jobb. Det er litt sånn stress. Legger du de helt bak oss, bare? Ja. Hei. Ja. Åh, du, tusen, tusen, tusen takk. Du vet hva, jeg lover deg. Jeg skal hjelpe deg med den husleira di, altså. Ja, greit. Ha det! Du, har mamma kjøpt noe med... Har vært på apoteket og kjøpt medisin? Ja, jeg tror det. Da så sett deg han. Sett deg han. Er du inne på badet, eller? Robin, opp på tampen. Ja, men Marit! Du har 110 gjester som skal ha hovedretten nå! Ja,
Robin. Kan du kjøre fortere? Kjør da. Det går helt bra. Det går helt fint. Går det fint? Ja, det går helt fint. Desserten er den. Desserten er servert og spist. 130 fornøyde gjester. Åh, så deilig. Men sorry, han bare kom. Yes. Jeg beklager. Men... Beklager? Det her går faen ikke an. Det var på grunn av hånden hennes, ikke sant? Det var jeg som overtalte henne. Det holder ikke! Det holder ikke! At du kødder til privatlivet ditt, det driter jeg i. Men du skal faen ikke komme og kødde til for oss. Hvordan gikk det? Det gikk ikke. Og? Jo, de fikk måten sin. Det ordna seg. Ja. Robin, da? Han sover som stein. Ja. Det er dårlig mor, det. Vanvittig dårlig mor. Det er ikke så dårlig. Men det er ikke bare Robin, det er Iris òg. Jeg aner ikke hva hun driver med. Jeg har ikke vært på en av de der dansegreiene hennes i år. Ja, nei, men hun har slutta, vet du. Ja, jeg slutta for et par måneder siden. Du tuller nå? Nei, sånn. OK. Det her er bra. Jeg er 35 år. Jeg bor i en leid toromsleilighet. Ja. Jeg jobber kveldsvakter, sånn at jeg aldri ser barna mine. Jeg tjener ingen penger. Jeg hva er det jeg gjør for noe ellers? Venter på å dø. Ikke har jeg noen mann engang. Nei. Nei. Du, her er det noen som har å være enn deg, vet du. Hør her, da. Vi er et lite øysamfunn med 47 innbyggere som grunnet trussel om nedleggelse søker en familie med minimum 2 barn i skolepliktig alder. Brynjar? Mm. Hei, Britt. Hva er dette her for noe? Lokale pensjonater til en svært billig penge. Store muligheter i den lokale turistindustrien. Ja. Hvilken industri? Men skal du selge litt, så må du jo ta litt i, Britt. He? Ja. Men tenk på alle svarene vi får. Hæ? Tror du? Vi kan tilby den rette familien Fiskarheimen. Det lokale pensjonatet til en svært billig. Hører du det? Nei. Nei, faen! Jeg var drittmaskin! Du er ikke mulig. Altså, den ser ut som han er ødelagt, den her, altså. Kan du fikse den? Jeg kan prøve. Nei.
Anette har fått sparken. Jeg tror ikke si noe. Jeg tror jeg akkurat jeg får vite det. På grunn av det... Faen, altså. Du, er det sant? Ja. Å, fy. Du, jeg vet ikke hva jeg skal si engang. Unnskyld. Ja, men det er egentlig bare... Ja, han fortjener jo faen ikke å ha meg. Nei, vet du hva? Det gjør han ikke. Nei. Nei. Ja. Vi snakkes. Ja. VG er drittavis, og du er på jobb. Ikke nå lenger. Hva skal du? Til Nord-Norge. Oi, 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 oi. Takk for meg. Du, er jo helt syk, eller? Ja, men du tenk deg det, å bare viske bort alt dette her, og så bare begynne helt på nytt. Se her. Du får nærmest et helt lite pensjonat. Jeg kan lage restaurant. Du vet at jeg alltid har drømt om det. Og tenk på Robin, da. Frisk luft, for faen. Ja, men det er en liten haker i det hele, da. Hva da? Det står her sånn. Det må være familie. Mann og kone og to barn og... Ja. Ja, har du tenkt å ta med han der dusten Terje opp dit, eller? Nei, er du gal? Jeg tenkte at du skulle være med. Jeg? Ja. På landet? Det er ikke landet, da. Det er jo en øy. Jeg tenkte at vi to kunne være gift. Ja, sånn på liksom da, selvfølgelig. Det er ikke sånn man gjør, Marit. Hvorfor ikke? Nei, man diskuterer saken om... Ok, vi gjør det sånn her at du blir med opp dit, og så er du der i noen uker eller noe sånt, eller så lenge du har lyst, og så kan vi bare skilles, ikke sant, når du har lyst til å reise hjem igjen. Du kan jo se på det som en litt lang ferie. Nei, altså, de skal ha sånn intervju og sånn der oppe, ikke sant? Er det så drit i det, da? Du, det var ikke sånn jeg mente det, da. Ja, men du har jo helt rett. Vi ville jo aldri valgt oss allikevel. Vi ville jo vært familien fra helvete. Vent litt. Kom igjen! Skal vi vise dem familien fra helvete? Mener du det? Ja. Litt til. Kom litt nærmere. Litt til. Smil litt, da. Se i kamera. Det er ikke noe vits. Han kommer til å klare å ljuge uansett. Du, ikke vær så negativ, mamma. Klare? Ok, Robin, hvor lenge har mamma og pappa vært gift, da? Det er ikke pappa. Akkurat. Se i kamera, og så smil nå, altså. Ja. Iris, du må stå rett opp og ned, da. Det er jo litt grann av poenget. Vi ser. Klare? Sånn. Smil. Se i kamera. Hallo, unga. Hei. Britt, se på alle svarene vi har fått. Dette blir spennende. Forstå. Skal vi se. Nei, men se her, vet du. Her har vi våres folk, hæ? Yes. Det her ser veldig bra ut. Hvem skal vi intervjue? Se på disse her, da. De ser koselig ut. Ja, de så noe litt spesiell ut. Og han mann i midten, han så litt puslet ut, hæ? Søte unger, da. Nei, men det hjelper ikke. Legg dem i den boken der. Disse intervjuer vi. Hun er kokk. De skal med. Greit.
Så derfor har vi den store glede av å invitere dere opp til oss for å bli bedre kjent. Vi ser frem til å høre fra dere. Ta kontakt på telefon. Hæ? Juhu! Du er seriøs, du? Ja, selvfølgelig! Hva med mitt liv, da? Da faen er verdens mest egoistiske mor. Du, altså, se på det som sånn der reality-greie, da, måtte, uten kamera bare. Jeg blir aldri verden med! Aldri! Jeg kan godt bli med. Å, nei, det kan du ikke! Hva med vennen min, da? Du, hva hvis vi bare drar opp dit og bare ser oss rundt og sjekker forholdene, liksom? Og så har vi i hvert fall gjort det. Og hvem vet, kanskje du til og med liker det? Du, kom igjen, da. Ok, vi har et stabilt ekteskap. Ja. Og jeg sover på høyre siden av senga. Ja, men du vet aldri hva, sånn, hva de kommer til å spørre om. Liksom. Vi har kjent hverandre siden barneskolen. Ja, da husker jeg, for da hadde du sånn rød ryggsekk. Jeg har fått svar fra 14 familier som skal intervjue. Det blir bra, hæ? Men hvor skal vi gjøre det? Kan du være med? Ja, nå er det sånn at det er jo Britt som har hånd om det her prosjektet, så vi tar det helt uformelt. Hjemme hos meg. Du og Britt. Ja. Alene? Ja, selvfølgelig. Ja, men det er sånn det må være. Da må jeg få lov til å ønske dere hjertelig velkommen hit til oss. Vi har vært gift i 7 år, og vi føler stadig at vi kommer nærmere hverandre. 7 år? Hvem er faren min, da? Ok, 14 år, da. Ja, 14 lykkelig år. Vi giftet oss i kirken eller på rådhuset? Vi giftet oss i kirka. Og så hadde du i kirka, for da husker jeg du hadde sånn brudekjole, sånn nattkjoleaktig greie. Det var dritfint, for det var nesten gjennomsiktig, sånn, husker jeg. Og jeg husker jeg var grisenervøs, også, men jeg tok et par drammer, så det gikk i orden. Og masse kompiser av meg som var der og sånn. Og så var Robin, han var sånn der brudespike. Robin var ikke født, da. Robin var jo ikke født, da. Skikkelig bymann. Tror du det? Tåler de vann, da? Se! Hva da? Det var sånn der innkjørsel. Alle de gode ideene dine. Sånn kan det gå. Sa jeg ikke til dere før dere begynte. Men hører dere på meg? Å, nei da.
Må du ta det med ro, Johan. Det her ordner seg. Da må jeg få slappe litt av nå, så. Alt håp er ikke ute. Det kommer to familier i morgen. Ja. Herregud, Caroline. Fint her, da. Ja, det kjempefint. Veldig fint. Marit. Ja. Må ringe, vet du. Vi skal tro på oss, ikke sant? Vet du, det var jo kjempelurt. Jeg har ikke tenkt på det engang. Er det dere som skal til Ulvringe? Ja! Kom igjen! Tack så mycket för att vi fick komma hit. Det är otroligt vackert här. Ja, det är akkurat det vi har drömt om. Ja, vi syns att det är pent vi som bor här också. Och särskilt på en dag som denna. Vi ska upp över den vägen. Det er veldig hyggelig at dere ville komme hit. Men først må jeg spørre dere om hvorfor dere vil bo her sammen med oss på øya. Det er fordi at vi gjerne vil bort ifra byen. Bort ifra mase og bråke. Vi vil komme nærmere elementene. Vinden og havet. Vi tror på gemenskap, på menneskene og ønsker å bo i et mindre samhälle. Ja. Og så setter vi pris på gode naboer. Det å støtte hverandre. Se hverandre. Mm. Gode naboer. Viktig. Ja, her er det. Her? Kødder du? Det er jo ganske fint her, da. Hva er de her? Hvem? Den siste familien. Ja, det er sant. Hvordan er de? Som passer. Ja. Si til dem at det kommer snart. Jeg skal bare vise skolen til familien Holmes. Men om oss to, så tror jeg faktisk vi har funnet vår familie. Ja, er vi klar? Ja, det er da skolen. Kom. Ja, takk. Vet du hva? Det her er så riktig. Hallo! Det er ikke dekning her. Du, vi er jo gift, vet du. Vi må gjøre litt sånn. Ja. Hei! Ja, da er det snart deres tur. Ja. De skal bare gjøre seg ferdig med en familie, så. Å, ja. Ja. Ja, hvordan går det da? Bra.
Han begynner å mene at vi har en skikkelig fulltreffer. Ja. Ja. Kan dere si litt om dere selv, da? Ja, vi er vel en ganske normal familie, skulle jeg tro, som liker å gjøre normale ting. Og så gifta vi oss i Sagene kirke. Hvor lenge har dere vært gifta, da? Det vet jeg! I 7 år. Ja, vi har vært gift i 14 år. Ja, ja. Men hvorfor vil dere flytte hit til oss, da? Mange grunner til det, egentlig. Vi trenger litt mer frihet. Vi har behov for å starte på nytt. Robin her har astma, og han trenger frisk luft. Iris fikk jeg når jeg var veldig ung. Og jeg har vel ikke hatt nok tid til henne alltid. Og det har jeg lyst til å ha, da, før hun blir voksen. Jeg har alltid drømt om å starte noe eget. Og jeg er jo kokk av yrke, og det må jo være en fin ting å være når man skal drive med turisme her. Jeg er vant til å jobbe veldig mye, og jeg er villig til å offre og bruke all min tid og all min energi på at jeg skal få det her til å funke. Ja. Men hva med han mannen din? Han sier jo ingenting, hæ? Kanskje? Ja, du kan vel si det. Eller? Ja, nei, altså, jo. Jeg... Min oppgave er jo også å passe på at Marit og barna har det bra, da. Det er vel ingen jobb? Jo da, det er en 100% stilling, det. Det er ikke så godt betalt, men det er den beste jobben en mann kan ha. Det var vel kanskje akkurat det vi trengte her nå. Jeg er sikker på at vi som familie har mye å bidra med her på øya. Mm. Det tviler jeg ikke på. Nei, men dere har allerede bestemt dere for den andre familien, dere har det ikke. Vet du hva, det må jeg si at det synes jeg er utrolig frekt av dere, og la oss kjøre hele denne lange veien hit, og så får vi ikke en real sjanse engang. Men det er greit. Tusen takk, vi går. Og for all det, bli sittende, dere vil finne veien ut selv. Hallo. Hun der likte. Hva skjedde nå? Begynner jeg. Vi har jo bestemt oss. Åja. Mamma? Hvorfor vil de ikke ha oss? Det er jo helt feil. Vi skal ikke bo her. For en idiotisk idé. Det er bare å dra tilbake igjen til Oslo. Du, Kim, jeg har ikke noe jobb lenger. Jeg sa opp jobben din. Har du sluttet på kjøkkenet? Ja. Ja. Da drar vi, da. Ja. Vi er godt fornøyde med butikken. Vi føler at vi kan tilby det meste her, så... Ja, godt. Godt utvalg. Ja, da er det hyggelig å si velkommen hit. Takk. Vi har bestemt oss, og ja, det ble dere. Det er en glede å kunne si det. Gleden er gjensidig. Tror du at dere kommer til å trives her, da? Vi kommer elsket å leve her. Ja. Dette er alt vi har drømt om. Ja. Og når resten kommer, de andre, så... Resten? Ja, ja, da vil alt være komplett. Da vil vi være nærmere vår visjon. Visjon? Mm. Jo er overhuvudet i vårt trosamfunn. Jesu Kristi kyrka er de rett troende i de siste dagers helige. Mm. Unnskyld. Vi skal slå oss ned her. Herren har gitt oss denne øya. Vi skal vokse oss sterk her. Vi skal slå rot her. Dette er en gledens dag. Halleluja. Jeg tror vi rekker dem før de reser. Kom igjen.
Det er en familie til som vi ikke har fått intervjuet helt ferdig, så avgjørelsen er blitt utsatt. Utsatt? Ja. Men hva slags? Utsatt. Jo. Nei, det er sikkert en misforståelse. Hei, hei. Det er bare en misforståelse. Ok. Hallo. Vent litt. Hallo. Hei. Beklager rotet, da blir det en misforståelse. Det var dere som var den familien vi egentlig ville ha. Har dere ikke lyst til å bli hatt litt og så se dere omkring? Nei. Kan du se på fiskereimen og... Ok. Veldig fint. Kom. Ja, hva som har gått med de der, da? Vel, de var vel ikke helt ærlige om hvem de egentlig var, så. Ja, det trengs kanskje et par strøk med maling, men ellers er bygninga i god stand. Og det er fullt mulig å se inn hvis dere vil det, så. Inngang her. Stig på. Ja, det trengs kanskje å vaskes litt, men ellers så er alt i veldig god stand. Ja. Ja, skal du komme ut og... Nå, hva dere syns? Hallo. Det er en rønne. Hvor mye skal du ha for det bygget her, da? Det blir vi sikkert enige om. En sånn rundt regnet 50-lapp. 50 spenn for et hus, det er dritbillig, Marit. Jeg skulle jo gjerne gi dere det gratis, men av juridiske årsaker så må jeg ta en symbolsk sum, så... Mm? Et eget hus og 50 kroner. Blir dere, eller drar dere? Vi tar det, vi. Velkommen hit. Takk. Velkommen. Takk, takk. Velkommen. Takk. Velkommen. Takk.